eller dalene just vest var jo bruket som ferdselsåre fra kysten og inn til innlandet, så her gikk det jo folk inn til Oppdal og utover til kysten, og da var det en høst i 18-2 kanskje. Så var det en som skulle gå utover og ble overrasket til en høststorm. Han skulle egentlig ta inn, trodde han, på Falesetra som ligger en mil inne i dalen her. Og setren sto jo åpen her. Det var bare å gå inn og bo der. Hvis du skulle forbi. Det var vanlig. Og da han kom alle fram, og så var det var ikke noe ettersøk på den tida. Så han kom, de fant igjen til sommers da. Kyren fant igjen. Når seterfolket kom, så sto han, og da kyren sto og rettet med en stein. Da han omkommet da, i godset bort. Og da, på den tiden så var det lensmannsgar på Oppdøl, der jeg kom fra. Så lensmannen ble kontaktet i brevsform da, at det nå fra Oppdøl for slektingene til han oppå der, om de kunne hente den og få gravlagt den på kirkegar. Og så ble det litt korrespondanse åt og frem om det, og de skulle jo ha betalt. Det var ikke noe sånn skattebetaling på den tiden, de måtte betale den for å gjøre det. Da tok det jo en tid da. Og når de skulle flytte den da, så var de med og har fått med seg en del karer fra bygda og drenger og slik, og skulle ordne det her. Og de var jo ingen, så de kvidde jo på å ta det, selvsagt. Det var jo ikke noe trivelig jobb. Og de fikk en over på en båre til slutt, og dro den over myra, og da han dottet, og det var liksom dårlig forfatning hele greia. Og så har de drukket seg litt imot da, for jeg stø opp og ta greia der. Og så fant de en stor stein med elvebrønnen der, som var liksom hallet litt ut, og fant ut det var en ideell plass å lage gravplass. Så de bekket den på unni, og hentet steinhyllo og gjemte den, og så fant de ut de skulle ha en gravtale, eller en tale, og det mente de hyll som gravtale da. Og var selv fornøyd med denne jobben der egentlig. Men de tog jo ikke med slik avtalen var. Og når de kom i bygda her, så sto jo folk og ventet, vet du, og da har de noen runder skikkelig fulle, vet du. Og han lensmann, da, min forfader, han lå att fram på hesten når han kom i bygda, og resten var like begredelig forfatning. Og det ble jo selvfølgelig et skikkelig oppstyrt åt her, at de ikke hadde tikkene ned og ikke fått det til. Så de saksøkte den og skulle ha erstatning. Men han, lensmannen, da drukna i driva før det ble sagt, så det liksom rann ut i sanden hele greia da, men det var... Og de sier, somme sier at han Falesetra hans går at inn her, for han ble jo hettet han Falesetra hans, siden det var der han omkom. Og det, somme sier at han er innom her av og til da.